Ja, Thomas. Det er nok en kamp over. Det var hjemme med Kolbotn. Vente 2-2 til slutt etter at Kolbotn ledde 2-0. En fantastisk opphending av Øen. Hva tenker du om kampen mot ETI? Nei, det er som du sier da. Vi kommer under 2-0, og det, så viser vi moral og kommer tilbake og jobber godt. Og har vi, så det, jeg er veldig fornøyd med måten vi snur på igjen, så det startet oss. Ja. Dere er jo ganske nære T2 der også helt på slutten der. Det er bare marginer som ikke er med oss, men hva synes du om spillet til jentene og lagetsatsen i forhold til kampbildet? Jeg synes vi treffer godt på kampplanen våre, så vi ligger godt og vi får de ryddene som vi ønsker oss. Først og fremst er jeg ikke fornøyd med måten vi slapper inn 1-0 på, det synes jeg det burde vi, skal vi klare å ta ut. Ellers synes jeg vi treffer bra med kampplanen, som sagt, og vi ligger godt i den rammen vi ønsker oss, og vi truer Kolbotn der vi vet hva vi får rom på dem, og så handler det om at vi må være enda mer nøyaktig på siste tredjedel, og være enda litt tydeligere og litt mer ro i avslutningsfasen, så setter vi både 2 og 3 sjanser til egentlig. Ja. Nå skal vi se det fremover, det er en cupkamp som litt sammen med den. Jan Bode, måtte. Hva tenker du om den kampen nå? Nei, da, det blir bare å kaste rundt igjen og en ny kamp. Vi vet at det blir knalltøft i Bode. Det er aldri lett å dra opp til Bode i hallen der og skal inn på veien. Men vi skal være klar vidt på onsdag til å ta et steg videre i cupen. Jeg regner at det er en hevnlysten gjeng som du har opp til Bode etter at dere tappte 2-1 der i første serierunde. Helt klart, det har du rett i. Så vi skal opp dit og gjøre en ordentlig jobb, og gjør vi det, så skal det være godt nok til å gå videre. Ja, da synes du funnet du deg, Thomas. Jo,